Andre time i praktisk programmering, hvor vi skal se på Urlib. Og så kom det bare en kort kommentar i pausen, som jeg også gjorde oppmerksom på at det ser litt annerledes ut hvis du bruker Python 2. Da bruker du Urlib 2, og så slipper du å ha med request og så videre. Det enkleste er faktisk bare å slå opp i how-to-en, eller dokumentasjonen for Python 2, hvis du bruker Python 2, for det ser litt annerledes ut. Så her har vi koden min, og jeg snakket om at vi hadde et problem, for at vi visste ikke hvilket tegnsett svaret vårt var kommet i. Så nå skal jeg foreløpig ignorere det at jeg vet at det her er ISO 8851. Og så antar jeg at det er UTF-8. For UTF-8 er jo det som er vanligst, ikke sant? Det er det det bør være. Men den filen her er jo ikke det. Men for å gjøre det om fra byte til UTF-8, så sier du decode, og så navnet på UTF-8. Og så for å få bort den siste linjeskiften, sånn så det ikke blir en blank linje, så tar jeg strip. Så altså, linja du leser fra responsen, dekoderen til UTF-8, stripper av det linjeskiften. Og så kjører vi det. Og dette var det samme som vi hadde i sted. Kjør. Så ser dere at det går veldig fint helt til vi kommer ned til linje, den første linja med Å, for å være presis. Så alle her nedover, bla bla bla, helt fint. Og så kommer det traceback, bla bla bla, Unicode decode error. UTF-8-kode can't decode byte, bla bla bla, in position 4. Ja. Ja. Ah, ja. Veldig bra spørsmål. Det er kjempebra. Så hva er forskjellen på decoding og encoding? Når du tar og decoder noe, så tar du og avkoder det. Når du tar og encoder. Ja. Så vi koder det her som UTF-8. Rett og slett. Du har altså en byte-string som ikke har noe kodek, og så tar du og koder det om til UTF-8. Men begge deler. Encoding var rolig da. I det eksempelet her så er det ikke så kjempegodt. Men altså, generelt så er decode og avkode. Og encode er å kode det på norsk. Ja. Men hvis vi prøver encode da. Ja, det var det jeg lurte på, ja. Grunnen til at dette er et dårlig eksempel da, er fordi at du tar den byte-stringen din og avkoderen til UTF-8. Men ordet betyr noe i hvert fall det det betyr. Så decode er å avkode det, og encode er å kode det som noe. Ja. Greit. Det jeg prøver å si da, det er bare at i det eksempelet her hvor vi kaller decode, så avkoder vi linja, og så returnerer vi det som en UTF-8-streng også. Så det foregår flere ting her. For defaulten for Python 3 er at det er UTF-8. Så vi prøver å lese det her som UTF-8, og så skriver vi den tilbake til UTF-8. Så det blir litt sånn rotete i forhold til spørsmålet ditt. Men kanskje vi kommer til noen bedre eksempler hvor det er tydeligere. Har det samme gang det står ans i den leden da? Nei da, nei. Det er ikke det for du skriver på? Nei, altså, ans i det forteller bare hvordan akkurat min kode er skrevet, men her er det ikke en eneste EØ. Det vi snakker om nå, det er rett og slett, det dyret vi henter ned, den nettsida der, hvordan er den koda? Og vi gjetta da, at den var koda som UTF-8. Derfor så sier vi fra denne decode-funksjonen at det du har fått som en byte-stream, det er UTF-8.
Og da vil den prøve å se på den og finne ut om det ligner på UTF-8. Og det den skriver ut er også UTF-8, for den konverterer fra byte til tekststreng UTF-8. Poenget er bare at det så vi i Windows Utforsker at det der er ikke UTF-8, og da krasjer det. Så det som er målet nå, det er å gjøre det her robust. Rett og slett å få tak i kodinga. Og da kan vi muligens så går det an å få tak i det her direkte som et RØY. Så det skal vi sjekke ut først. Og så skal vi etterpå bare gjøre det her med regulære uttrykk på en litt sånn tungvint måte i stedet for. Men først så sjekker vi om det finnes en elegant innebygd måte. Det kan jo tenkes. Vi ser. Ja, se her, vet du. Her har vi noe interessant. Jeg gikk litt fort kanskje for dere. Det her er den vi bruker når vi åpner opp. Urlib request url open. Og så står det masse nedover her. Og så er det litt dumt at det må komme så langt ned før det står at det som returneres er et HTTP response object. For det betyr at vi kan lese om det og få vite enda mer. For det som står her, hvis vi ikke leser det, så ser vi at her er det info som vi kan bruke. Men med den der HTTP response object, så kan vi faktisk finne ut mer. Så kanskje det første vi skal gjøre bare å sjekke, er det faktisk et HTTP response object vi har? Her har vi responsen, og så husker dere at vi kan si hvis vi lurer på hva er det vi jobber med. Jeg skal ha inn den der exiten igjen. Exit. Eller quit, hvis du vil. Jep. Jo, det er en HTTP response object, og det er fordi at protokollen vi bruker er HTTP. Det sto HTTP i den urlen vi åpnet. Ok, så det er faktisk det. Så det betyr at den her, hvor vi brukte info her, og fikk ut veldig mye, der kan vi faktisk være, hvis vi er heldige, så kan vi gjøre noe annet i stedet for. Og det er det jeg tenkte jeg skulle vise dere nå, at den her har getHeader. Så den skal vi bruke før vi kommer til de regulære uttrykkene. Så jeg skal vise det en gang med getHeader, og så skal vi gjøre det en gang på en tungvint måte. Vi ser om det funker da. Så det vi husker det var at vi har infometoden i alle fall, som gir oss alle headerne, alle den informasjonen om hvordan det var sendt. Men så har vi også getHeader, og den headeren, hvis dere husker, så heter den vel content type. Vi prøver. Så skriver jeg bare CT foran, sånn så vi klarer å skille den fra hverandre. Og så skal jeg ikke gå gjennom den forløkka enda. Så den første biten, det var den typen som vi skrev ut, og så kom infoen. Så fra date og ned til content type her, det er det som kommer fra info, som er absolutt alle headerne. All informasjon om responsen din. Så her ser dere at hvilken server som svarte, det står klokkeslett og bla bla, og nederst står det content type. Og det siste jeg gjorde, det var at jeg tok og ba om å få ut bare den headeren som heter content type, og det er den nederste her. Så det ser at hvis vi bruker getHeader, så har vi nesten fått svaret vårt allerede. Vi har det her. Det vi er ute etter. Nemlig tegnsettet der. Så da tenker jeg at vi bruker getHeader i stedet for info, for da slipper vi å lete så masse. Men vi skal gjøre begge deler. Så bare. Men akkurat nå
så skal vi gjøre sånn. Content type. Det er lik den der, og så skal vi ta bort den typen. Så content type, det forteller oss hvordan det her er kodet. Men vi ser jo at hvis vi går tilbake hit, at det kommer som text plain, og så charset, og så videre, og så videre. Og hvis vi nå har lyst til å bare ta tak i det tegnsettet, så er det jo mange måter vi kan gjøre det her på. Vi kan bruke vanlig split. Vi kan bruke split kombinert med regulære uttrykk. Vi kan, ja. Men skal vi gjøre det med regulære uttrykk da, bare for å trimme litt på det, selv om vi bare kunne gjort det på annen vis også. Så vi skal, hva skal vi ha tak i? Jo, vi skal ha tak i kodinga. Og så husker vi at for å bruke regulære uttrykk, så må vi ha import re. Og så kan vi ja, hva skal vi gjøre da? Jo, vi skal ta bort jeg skal klippe ut den linjen til og se bare sånn som vi har den. Så content type, det ser sånn ut. Så hvis vi har lyst til å det vi skal gjøre det er å ta bort alt det der. Ok, så ta bort eller replace, så må vi ha et pattern, og da må vi ha et pattern som matcher det der. Og vi ser at det er en enkel ting der, det er at det slutter med et likhetstegn, det som skal vekk. Så da kan vi si at mønstret er hva som helst, husker dere, den der punktummet matcher hva som helst. Det matcher mellomrom, bokstaver, tall, pluss og minus, rett og slett hvilket som helst tegn. Og så stjerne, det sier så mange ganger du vil. 0 eller 10 eller 7 eller 14 eller. Og så kommer likhetstegnet. Så det vil matche helt frem til ditt. Hvis dere har lyst til å leke dere med regulære uttrykk, så er det bare å google etter regulære uttrykk, så ligger det masse sånne nettsider hvor du kan trene, hvor du kan skrive inn sånne uttrykk og se, få markert hva som blir matchet og sånn. Det heter bare regular expressions, og så tar du og som regel så er det treff nummer 2 og 3 og så videre med nettsider som lar deg leke med det, rett og slett, for å se hvordan det fungerer. By the way, så er ikke dette den beste måten å fjerne og finne en kodinga på, det er bare at vi skulle leke oss med regulære uttrykk. Hva skal vi bytte ut med? Ingenting! Skal vi bytte ut med. Og vi gjør det der på tekststrengen content type. Og da vet dere at siden jeg alltid vil sjekke om ting er riktig, så skriver jeg print encoding her før jeg går videre. Jeg vil verifisere at det jeg har skrevet faktisk funker før jeg går ned til forløkka mi. Ja, en parentes for mye der. Yay! Kult! Vi må gjøre det på en annen måte også, for moro skyld. Klart det? Vi kan ikke bare gjøre det på én måte. Vi må, bare for å repetere litt regulære uttrykk. Hva hvis vi gjør sånn da, skal vi se. Da tar vi med hva som helst. Nå skal dere lære om det som heter grupper. Så når du bruker parenteser i parenteser for seg selv, som et par sånn, danner en gruppe. Så de matcher ikke parenteser, det danner en gruppe, det er spesialtegn. Vi har ikke sagt det så tydelig, men dere ser det allerede nå at punktum er et spesialtegn,
Stjerne er et spesialtegn. Spørsmålstegn husker dere kanskje fra sist er et spesialtegn. Parenteser er et spesialtegn. Alle de her er spesialtegna. Skal vi ta opp lista? Ja, vi gjør det bare, bare så dere... Ja, det var helt, det var tall. Ja. Jeg vil bare vise dere lista med... Den kommer som regel her. Der har vi den lista med spesialtegn. Punktum og hatt og dollartegn og så videre. Alle de her er spesialtegn, så hvis du vil at de skal ha sin opprinnelige mening, for eksempel hvis du vil matche et punktum, så setter du skråstrek foran. Så det kan du tenke seg vi får noen eksempler med litt senere i kurset. Men akkurat nå så sier jeg altså at jeg skal matche alt frem til og med likhetstegnet, og så skal jeg matche alt etter det, men det danner jeg som en gruppe. Så hvis jeg nå sier at alt det der skal byttes ut med ingenting, da forsvinner alt. Jeg vil prøve å kjøre en gang til. Da fikk vi tomt. For da har vi matcha både det som er før og etter. Men den parentesen der gjør at det danner en gruppe, sånn at hvis jeg gjør sånn, så skal jeg kanskje klare å hente det tilbake igjen. Riktig nok som et smilansikt. Jeg er ikke helt fornøyd med den. Skal vi bare prøve å gjøre sånn? Jeg må bare prøve. Der, ja. For nå lærte dere en ny ting som er litt slitsomt i det her. Det står faktisk ganske godt beskrevet i dokumentasjonen, og det er skråstrekplagen. Rett og slett, det kaller de det. Det er at når jeg... Hvis jeg ikke har den R-en der, så har jeg en skråstrek og så en. Det der er egentlig det som tar meg... Hvis jeg tar bort den der... Den skråstreken og ettallet, det skal matche den gruppa her, eller... skal hente ut verdien av den gruppa. Men det funket veldig dårlig, fordi at den skråstreken der, den blir tolket av tekststrengen og forsvinner. Så enten så må jeg doble den, og det er det de kaller den her skråstrekplagen, at du må drive og doble. Og av og til så må du altså gjøre det fire ganger. Det kan vi se på senere. Når du altså ender opp med fire skråstreker etter hverandre, det ser jo helt sykt ut. Nå er det bare to, og det der funker veldig fint. Da er vi tilbake dit. Men trikset er å skrive en R foran, som betyr at det der er en rå tekststreng som ikke skal tolkes. Da slipper du den der å duplisere og ha det fire ganger og så videre. Så det er noen triks. For moro skyld nå, så skal jeg gjøre sånn nå, til jeg lager en gruppe der. Så nå tar jeg altså alt det som er før likhetstegnet, og det som er etter, lager det i hver sin gruppe. Og så skal jeg for moroskyld, i stedet for å ha ett likhetstegn imellom, så har jeg masse. Så gruppe 1, det er den første biten, og gruppe 2 er den andre biten. Og for å vise hva vi hadde før, så hadde vi content type, og etter så hadde vi encoding, sånn. Så det jeg gjør, det her er bare litt rann en sånn leking med regulære uttrykk, men jeg tar altså det som matcher frem til og med likhetstegnet, så satt jeg parenteser rundt det, og da danner det en gruppe, gruppe 1, og så kommer likhetstegnet, og så kommer alt det som matcher etter, som med parenteser rundt, som danner gruppe 2. Og så bytter jeg det ut med gruppe 1, fullt av masse likhetstegn, fordi at jeg er en dust, og så gruppe 2. Og sånn, og det er alle de her små tingene her som gjør at regulære uttrykk er utrolig kraftig. Du kan manipulere tekst som vanligvis ville krevd vanvittige foreløkker og gudene vet. Så parenteser danner en gruppe, gruppe 1 og gruppe 2. Og så kan du hente ut verdien av de. Og da kan du selvfølgelig, hvis du har lyst, bytte om rekkefølge på de. Så gruppe 2 kommer før gruppe 1, og du kan se at da har jeg byttet dem om. Så her kan dere virkelig slå dere løs.
Men nå kommer vi jo litt ut på jordet, for det vi skulle gjøre, det var rett og slett bare å ha et eksempel hvor jeg fjernet det der. Sånn, vekk med det. Så da var vel målet vårt, hele målet med den øvelsen her, var å passe på at vi kaller denne decode-funksjonen med riktig encoding. Og nå har vi altså hentet den kodinga fra headerne som vi fikk fra serveren, så da bør det funke. Vi prøver. Ta-ta! Og der har vi å for å finne til slutt på. Så sånn må dere faktisk... Det som er trikset, dere kan nesten alltid gjette på at det er ute jeg har fått det. Altså i stedet for å finne ut content type, så kan dere bare skrive ut jeg har fått inni her. Og krasjer det, så vet dere at dere må gjøre noe annet. Men alle moderne servere er satt opp med ut jeg har fått det som standard. Den serveren som går på høyskolen her er veldig gammel. Så derfor så gjør den ikke det. Ok. Så dette er et eksempel på å hente ned noe. Men vi fikk jo spørsmål om dollarkurs, eller kurs generelt, eller kanskje du har lyst til å finne tittelen på en nettside, eller gudene vet. Så la oss ta det som et eksempel, og hente ut tittelen på en webside. For det står jo ikke i nettadressen, så først skal vi finne en nettside. La oss holde oss til kursinfo her. Tittelen, det er det som står her oppe faktisk. Det som står i nettlesefeltet. Det som står her nede, det er H1, altså header 1 på nivå 1. Ofte så er de to like da. Så vi bytter ut URL-en vår med den vi har nå. Vi kan ta vare på det eksempelet der, så kan vi kopiere det og kalle det for eksempel title da. Da skal vi hente ut, ja, vi kan jo bare gjøre sånn. Noen gang så er det respons og url open. Vi kan, ja, hvilken koding har den siden da? Det kan vi jo finne ut. Den er nok ute jeg har fått det. Skal vi se. Print encoding. Nei, den også var ISO 8851. Ok. Ja, det stemmer det. Greit, vet vi at den fortsatt er det. Så vi leser linje for linje, og hvis vi skal finne tittelen, vet du, jeg skal bare åpne den for dere, sånn ser kildekoden ut for akkurat den her, og så kan vi søke etter title, og da ser vi at tittelen den står imellom en sånn title start tag og en title slutt tag, sånn er HTML. Så det vi trenger for å finne tittelen, det er egentlig å finne en linje som inneholder den. Og nå skal dere skal få slippe å svare, men if title inline, da skriver vi ut linja, decoder med encoding og stripper av linjeskiften bakerst.
Det burde jo egentlig gått helt fint på linje 12. Vi prøver en R foran bare for moro skyld. Det er vel den der en buffer da, i stedet for en vanlig tekststreng. Det kan nok tenkes. Den er class bytes, ja. Ok. Da bytter vi om rekkefølge her bare. Så sier vi string. Jeg skal forklare hvorfor det funket så dårlig. Om et øyeblikk. Skal bare rette koden. Sånn. Hva var det som var gærent? Jo, på linjen, det som er linje 13 nå, så har jeg tittelen som var en tekststreng, og foreløpig så står det fortsatt line der. Men den line der som vi leste inn, det var jo bytes fra serveren. Vi måtte bruke decode for å få den til å bli en tekststreng. Det var derfor den drev og klaget her oppe om at den støtter ikke det her. Så hvis vi nå bytter ut det der med den tekststrengen, så bør det gå fint. Så vi leser altså inn her linje. Vi tar og konverterer den til en tekststreng. Tar bort linjeskiftet på slutten. Og så sjekker vi. Hvis linja inneholder title, så er vi på titellinja. Og når vi har kommet dit, så gidder vi ikke gjøre noe mer heller. Urtitle. Eksempel. Ok, der har vi en. Supert. Der har vi titelen. Høgskolen i Molde, IB115 serverdrift. Og dette er et klassisk eksempel på nedhenting av data fra nett. At det starter med en tag og en sluttag, men det er det ute etter. Er denne biten. Ikke sant? Du er ikke ute etter den titeltaggen foran og bak. For det er sånn HTML-greier. Og her er det da mange måter å gjøre det på. POP for eksempel har en funksjon som heter strip tags, som bare tar de vekk. Og det er fordi at POP er lagd for å jobbe med HTML. Mens Python er et generelt programmeringsspråk, så for å ha den der strip tags-funksjonen der, så måtte du da skaffe deg en egen modul som støtter HTML. Men vi kan regulære uttrykk. Så da skal vi gjøre nok en gang et eksempel med regulære uttrykk. Vi gir oss ikke så lett nemlig, for dere skal se det så mange ganger at dere blir enige med at det funker. Så hva er det vi vil? Jo, vi vil matche title, den starttaggen og sluttaggen, og glemme det. Og så vil vi beholde det som er i midten. Det betyr at hvis vi lager en gruppe i midten der, som inneholder alt bortsett fra slutt- og starttaggen, så er vi i mål. Så vi har ren her fortsatt. Så, hva er det vi skal gjøre? Jo, vi skal ha title er like re, og så bruker vi sub. Og først så kommer det et mønster, og så kommer det det vi skal bytte ut med, og så kommer det det vi jobber med. Og det er tekststrengen. Og så er det lov til å gå hit, og så det kommer først. Må vel kanskje trykke Enter, sånn. Det kommer først, og så kommer den. Og så kommer det masse rart imellom der. Det vet dere, sånn som det eksempelet der. Og siden vi ikke vet hva som kommer imellom, så må vi bruke stjerne. Eller, da vet stjerne det er antallet, punktum er for hvilket tegn det er. Vi kan ikke vite om det er bare tall, eller bare bokstaver, eller hva det er. Det kan være hva som helst. Så punktum matcher hva som helst. Altså bokstav, tall, mellomrom, pluss, minus, utropstegn. Alle tegn som finnes i tegnsettet. Og hvor mange? Null eller 37. Hvis vi gjør det bare sånn som det der, og så tar og skriver ut det,
så skjønner dere at da får vi ut ingenting. Fordi at vi tar altså det som vi matcher, og nå matcher vi jo alt og bytter ut med ingenting. Så vi må bytte det ut med noe, og da må vi lage en gruppe. Så der har jeg laget meg en gruppe, det gjør jeg med parentesene, for å hente ut verdien av den gruppa. Så tar jeg nummeret. Gruppe 1. Der har vi tittelen. Og that's it. Sånn holder man på. Og de her parentesene som du har brukt rundt det der, definerer det som en gruppe. En gruppe av tegn, det er ikke noe verre enn det. Når du har, la oss for moro skyld da, bare si at du skal ha nei, det går ikke så bra, for da får du ikke med deg alt, men nei, la oss holde oss til den der. Så vi er enige om at den der punktum stjerne, det matcher alle bokstavene som, og alle tegner som er imellom start title og slutt title. Og det er det vi skal ha tak i. Og for å få tak i det, så må vi markere det på en eller annen måte. Og da bruker vi begrepet gruppe. Det er bare et navn på det. Man kunne kalt det samling, man kunne kalt det bøtte, man kunne kalt det ord, for den saks skyld. Men man kaller det noe gruppe. Og for å få den gruppa til å blir definert, så bruker man parenteser. Sånn er det bare. Og for å få tak i innholdet i gruppa, så bruker man da egentlig en skråstrek, men så dere i stad på grunn av hvordan tekstrenger blir oppfører seg, så må du doble den. Eller så gjør dere sånn, en rå tekstreng. Så her går det jo an å ha, neste gang så skal jeg ikke Outlook stående i bakgrunnen. Det går an å definere flere grupper, dere husker det, så nå skal jeg gjøre det. Definere den gruppa som matcher den, og den gruppa som matcher den. Og så kan jeg hente ut det i en vilkårlig rekkefølge. Så nå kan jeg ta slutt-taggen, og start-taggen, og så teksten. Og da ser du at det resultatet det blir jo ikke særlig meningsfullt. Men det er i hvert fall sånn det er, at nå har du først så kommer slutt-taggen, og så kommer start-taggen, og så kommer tittelen. Poenget er bare at du kan stokke det om. Men for å kunne få til det, så må du definere det du kaller deg gruppe. Og det gjør du altså med parenteser. Så vi kommer til å, det her slipper vi ikke unna når vi skal jobbe med tekst. Og gjøre det her i litt grann grad. Det er litt som format da, når man skal hente ut. Ja, den biten her borte. Så vi kan definere rekkefølge. Yes, akkurat som i format, helt riktig. Men det som er at i format, når du jobber med en stringfunksjon, så er det rekkefølgen på input-parameterne. Mens her må du bruke parenteser for å definere hva som gir gruppene dine. Men å sammenligne med formatfunksjonen, det er helt nyttig det altså. Vi må telle på 1. Ja. Grunnen til det er at gruppen, den begynner ikke å telle på 0. Nei, den begynner ikke å telle på 1, men gruppe 0 er hele uttrykket. Det gir jo ikke noe mening her. Men ja. Det er ikke noe vits å bytte. Du kunne tatt liksom en print og så gruppe 0 av for å vise. Jeg skal gjøre det nå. Skal vi se. M er lik re, men da bruker vi match. Skal vi se. Og da skal vi ikke subbe noe. Skal vi se. Sånn.
M groups print. Det blir vel sånn, hvis vi er heldige. Eller så er det group og så verdi. Ja, vi gjør sånn først. Sånn kanskje. Greit. Og så kan vi ta den der, bare legge den over sånn. Så det vi driver og prøver å få til nå, det er bare å skjønne enda mer om det her med grupper. Og for å gjøre det så er det enklere å se på et match-objekt. For den gir oss de her gruppene, sånn som vi faktisk ser de. Mens når vi bruker subbinga, hvor vi tar og bytter ut, så må vi på en måte vite det selv. Så det jeg ønsker å få ut nå her, det er altså gruppe 0, 1, 2 og 3. Det er det jeg skal få ut. Og så forventer jeg at vi har det input, den verdien som vi så i sted. Fikk jo ikke helt det da. Åja, det er ingen som sier fra til meg altså. Nå brukte jeg match, og så fikk jeg ikke noe treff. Men det var litt rart. Mens på mandag så brukte jeg vel ikke match, gjorde jeg det? Er det noen som husker hva jeg brukte? Jeg brukte search. Yes! Og det er vel kanskje det er en av de dummeste tingene Python har gjort, synes jeg. Det er at de har to funksjoner for det samme. Match og search. Forskjellen er at match starter fra starten av linja, mens search søker hvor som helst i linja. Så la oss bruke search i stedet for her. Fortsatt ikke noe treff. Det er litt irriterende. For det burde vi hatt. Nå burde vi vært i boks. Ja, det er kommet. Ser dere? Det er på gruppe 0. Men hvordan får jeg ut alle gruppene da? Er det bare med groups da? La oss prøve en gang til. Ja. Greit. Da får vi heller gjøre det sånn da. Det finnes helt sikkert en funksjon som gir meg ut det der på en fin måte. Men det vi skulle hente ut, det var altså gruppe 0, 1, 2 og 3. For jeg sa da at gruppe 0 er det som matcher hele uttrykket ditt, mens de andre gruppene er de som er definert ved parentesene dine. Og det var det vi skulle prøve å få overbevist om. Så her ser vi først den der titellinja, og så ser vi der har vi hele uttrykket vårt, som er gruppe 0. Title starttaggen, som er gruppe 1. Det som er imellom, som er gruppe 2. Og sluttaggen, som er gruppe 3. Så du har det tilgjengelig sånn. Delta virker med match. Hvordan da, mener du? Jeg tror du satt Åja, sånn. Ja, men det vil det. Men det du må passe på er at hvis du ser på koden din, så starter ikke linja din med det. Den starter med fire blanke, og match søker fra begynnelsen. Så derfor, hvis du skulle ha et match, la oss for moros skyld ta det da. Da må jeg ta med de blanke linjene faktisk inn der. Blanke linjer først, og da går det bra, for match søker fra starten av linja. Det er vel en annen forskjell også da, men den der matchen, den sier bare fra om du har funnet det eller nei, så den gir deg ikke gruppene. Så jeg tror vi holder oss til search når vi skal ha ut grupper. Ja. Så sånn kan vi holde på.
Ja, det er flere ting som jeg kunne sagt her, noe som heter greedy og ikke greedy, og matching av linjeskift, men det tar vi en annen gang. Men jeg tenker vel at hvis vi gjør sånn og tar bort det der, at hvis dere ser litt på linje 14, så skjønner dere poenget. Altså de her parentesene danner grupper, som gjør at vi kan plukke ut deler av en tekststreng, og vi kan velge å bruke de opp igjen. Alle sammen, eller bare noen av de. Og da er det standard sånn at de gruppene vi ikke trenger, de definerer vi ikke. Så derfor så hadde jeg ingen parenteser der. Og ingen parenteser der. Jeg trenger bare den ene gruppa som er selve tittelen. Andre ting som man gjerne gjør med det her, det er jo å bytte ut ting i en tekststreng. Hvis man skulle gjort om æ, ø, å til a, a og o, e og så videre, skulle man også gjort det med det her. Men da er det ofte like greit å bruke replace-funksjonen til en tekststreng. Men dette er i hvert fall et eksempel på å finne tittelen på en nettside. Og det er faktisk, hvis man ikke bruker en egen modul for HTML, så er dette måten å gjøre det på. For tittelen, det er en egenskap til fila di. Det står ikke i responsen. Vi kan jo bare for moro skyld response info, som gir deg altså informasjon om responsen din. Der var det en parentes for mye. Sånn. Bra, bra, bra. Sånn. Så ser dere at de her info, de headerne der, de sier ingenting om tittelen. Det er et metadata om fila di, som serveren vet, men serveren vet ikke tittelen. Så da må vi faktisk gå inn i fila. Vi må laste fila ned og finne den linja hvor det står title, og tolke den. Og når vi gjør det, så er vi i stand til å finne ut at den sida der, den heter det der. Og det her skal vi gjøre en del av. Det er sånne klassiske eksempler som er viktig å få til. Og ja, alt det vi har av ting og tang, det ligger ute på nettet, så vi må være trygg på det her. Så urlibben, den... Ja, en siste ting. Det er to måter å kalle urlibben på. Jeg foretrekker den her da, hvor du sier, hvor du fra urlibrequest importerer urlopen. Men noen ganger så vil dere se, skal vi kommentere ut den der da. Noen ganger så vil dere se at de bare importerer urlib request, og da ser det sånn ut. Da må du bruke hele stien. Så det blir den lange, stygge dyret her. Men hvis du bruker den besvergelsen som jeg har på linje 1 der med from urlib import urlopen, så slipper du å skrive så himla mye. For det blir litt sånn urlib request urlopen. Ja, man kan bli gal av mindre. Ja, nei, men takk for i dag. Da ses vi på labben.